Fotnoter en måte å sette inn referanser på i et Word-dokument. Du kan enten sette inn en fotnote og få referansen på bunnen av siden, eller sette inn en sluttnote og få referansen på slutten av dokumentet. Jeg skal nå gå inn og sette inn en fotnote. Jeg går inn i teksten, plasserer innsetningspunktet mitt der jeg ønsker å sette inn fotnoten, som blir et tall i en nummerering. Så går jeg på skillekortet referanser, og så går jeg her på sett inn fotnote. Så klikker jeg på den. Det du vil se da at jeg går på nederst av den siden som jeg nå har satt inn fotnoten. Jeg skriver inn den teksten som jeg måtte ønske å forklare fotnoten med, og så klikker jeg meg ut i den vanlige teksten igjen, og så jeg ute av fotnoten. Disse fotnotene oppdaterer seg automatisk, så hvis jeg setter inn en fotnote tidligere enn tallet 1, så vil den automatisk skifte til nummer 2. Så denne nummereringen bør du ikke tenke på, den skjer automatisk i et Word-dokument. Hvis jeg nå i stedet trykker på sluttnote, som et annet alternativ, så trykker jeg her, fremdeles under skillekortet referanser. Og så går jeg inn, og så skriver jeg inn referansen, og den blir da liggende helt på slutten av dokumentet, som i dette tilfellet på den samme siden i Word-dokumentet som jeg i akkurat nå.